da hører stemmen din. Bilder i maks 10 sekund, men nu er vi her på ekte, sammen i samme stund. Vind mellom fjellene som ruta, hør du naturens melodi. Følelser helt ut i fingrene, gir du meg 5, så får vi 10. Tid til å ta opp det tapte, tid til å samles på ny. Veldig hyggelig å være her i Bodø, fordi jeg har ikke vært så langt nå før. Det har jeg faktisk ikke. Synes det er hyggelig å få besøk av de her andre fra sør, de her søringene som kommer opp her. Og det blir bra. De har godt å være her. Så ser de at det er kaldt og det regner. Jeg skjønner ikke helt hva de sier, men det er ikke noe. Det er ikke kaldt. Jeg synes det er veldig hyggelig å være her i Bodø. Det synes jeg. Ja, det er dritbra å komme her til Bodø da, for det er ganske gøy å komme litt ut sånn på bygda, kan du si. Det som vil med hånd. Ja, flere faktisk. Ja, en på den siden der, hvis du har en der borte, og så har en der, en på hver siden der, så er det ingen som merker det. Det er dritbra, det er genialt. Jeg lærte av fatteren som, han hadde ikke spært den, så sa han, jo August, du må ikke ha hun ved siden av, for det funker ikke, for da blir det bare rot, ikke sant? Så du må ha litt forskjellige steder, ikke sant? Beste på leiren? Det er jo uten tvil arbeidsleiren før da, for nå kom det jo masse unge av styr, og så ødelte alt vi hadde gjort, og det synes jeg ikke noe om. Så jeg gleder meg til de feriene du skal ta det ned igjen, så det blir jo det gøyeste da. Og så ta det å bygge det opp, og så ta det ned, og så den uka det er folk her, det er ikke noe gøy, det er så mye styr.